God til feir okkara og Herren Jesus Kristi. Vi får nu at byrja gjerrerferna tja Grimhild Renakær Gregoriusen. Og Leivor, han spelder et stykke av byrja vi. Nu sitter vi första sången. Bert, luttla stund och i ros och lund.
Herren være vi tikkun, og let om okkun at bia. Herra var god og himmelske fægir, vi bia til at to vi heila i anda tøynun vil leia og styra okkun såleis, at vi alt i liva og i nøye tøyne, og ikkje i hukmo etla nei okkara, lyda av okkun sjálv og alt okkara, men fegin høyra åri te, og gøyma te i gåvun rein og gjørstu. Lær okkun a seta alla vogn okkara til tøyn, og nøye tøyna og Jesus Kristi, så at han eina rattvise og frelsa okkara fra okkara egna løyvi og deia, så at vi kunne være tøyne kære barn. Lær okkun at liva løyv okkara etter året tøynon, og at være taimund trygg som du vil givi okkun at liva saman vi. Gjev to taimund som undan færen, eina gåva kvultjat her, og okkun vi taimund at tøynon degi eina gledelige opprast. Lat okkun ikkje heva æra trøst enn her, at vi i løyve og deia tøyne, så at vi at enda kunne være sæl om allar æver, vi elskelige syne tøynon, Jesus Kristi, Herra okkara. Amen. Hesten heila lesteren vi skulle lesa i skrivavur og i 4 Korintbrevet kapittel 13, og lever han såleis i Jesu navn. Om vi taleie vi tungun manna og engla, men hei ikkje kærleika, ta være ljøvande molmor etla klinkande bjøtla. Og om vi hei profeta gavo og kjente et løndarmal, og åtte atlan kunnleika, og om vi hei atlan trygg, så det kunne flyta fjøtl, men hei ikkje kærleika, ta vær i åkj. Og om vi bytte ut atlar oknemoinar, og om vi let lika mot så at jeg var brentur, men hei ikkje kærleika, ta gagna i temar åkj. Kærleiken langtmåjur, han gåviljaur. Kærleiken øvundar ikkje, kærleiken ikkje stor åravur, blæser seg ikkje opp. Han hever ikkje og sømlean etbor, søker ikkje sitt egna, han elskast ikkje, ikkje ilmettur. Han gledes ikkje iver årattvisene, men gledes saman i sannleikan. Han tåler alt, tror øtlun, vånar alt, ber alt. Kærleiken fettler omgande borster, men hvert her så profetagavur, så skulle der få enda, etla tungur, så skulle der takna, etla kunnleike, så skal han få enda. Til at vi kina i pørston, og vi profetera i pørston. Men ta og hit fullkomna kjemur, ta skal ta få enda som i pørston. Ta og var baden, tala i ein som baden, hugsa i ein som baden, dømte i ein som baden. Men så at våre mevur, har vi lagt badnaskapen av. Det at nu suttja vi til speile i gato, men ta skulle suttja anlit til anlits. Nu kjenner jeg i pørston, men ta skal jeg kjenne til fullnar ens og sjølvor til fullnar kjentur. Men nu vera det verande trygg, vogn og kærleikje hese troi, men største av heim kærleikje. Amen. Nu synger jeg med sången så jeg tar mine hender.
Nøye vil vi okkon, og frigjør fra gode feir okkara, og Herren Jesus Kristi. Amen. Årene vi skulle høyra vi børna tja Grimhild Reinager Gregoriusen, leser vi i første Korintbrevet, som vi leisende hørte fra Altaren og Johanne, og til det seneste verset i kapittelen. Men nå vera til verande, trygg, vogn og kærleitje, hese troi, men størstur at heimon kærleitje. Amen. God tid, Gunnar, Annika, Angelica og öll tikkara, öll familia. Nu gjørdest omstående særstekar, nu vidt i det fylkja Grimhild, Bammontikkara, senast og fer her av folk. Vi hugsa særstekliga tikkun og öll tikkara, og eisne tei mongo som kunde hugsa seg av vere til stegar og viss samkjensle her i gjerraferna. Men som avsett i hese døvun, så kunne vi best være i avmarska av tale under samme tætje hese løttene. Vi bia god vi synon åre og andam av vera okkara mittlun og okka tikkun og okkun öll vi synon løfsala åre som eisli eit trøstar år til okkara. Du kvarja fer vid saunast Guds år vi Herrans huset, så ljauar det alltid som en gledelig bådskap. Tjøknon et liv opplever vid vigongt og målgongt, glede og sorg. Og i ødlen hese vidskiftene det at Guds år taler til okkara som et trøstar og okkanar år i støvna videre i. Nå vi i første tøyene i kyrkje og Arnon, og vi har høve at lesa ur løyingar etla punslesøvne til Jesus. Og i løyingarsøvne får vi en sammandrott av de senaste døvene Jesus levde, fra skøydeskveld til påska morgen. Og innehaldet i løyingarsøvne dramatisk, og sier okkon fra ødlen tøy Jesus var nøtter av geng og djøknon, og i sin foldarløyve, vi ein einasta fyrir eia, at han skulle bjerga mannaatene fra synd og deia. God lært komme av Jesus til skuld og synd som la okkon for at vi kunne liva. Og dette gjør han av kærleika til okkon. Nå vær lyse om kærleikan fra altaren. Og Guds kærleika får vi vel lustan og i kærleikans fasange, som vi kallar dette kapitlet. Disse årene sier fra noen som noen som verande, ta i alt anna færre. Og vi mennesker har kanskje ilt ved at umynde okkon at nega verande, ta i alt kring okkon brøytes og kjøtt deg fra dags. Brøyte kringst okkon der fra deg. Alt hendur så kjøtt, og vi får neivan fyllt vi ødlun. Og i kærleikans hasange høyrad nekka som verand, obrøyt, til tryggven, vånen og kærleik. Og atter ljau av hesson høyrad vid og i årenon vid eisne bruka oftane til gudstjenasto om god som hever vere og verer. Hesser eileikaner lagter til nekka grunnleggjant til okkara gudstrykv. Hva så hender liv i okkara, så her talan om nekka som alltid verer. Og så var det eisen metter, hese troi, trygg, vogn og kærleikje, og det har sagt om kærleikan, største av ødlun kærleikje. Og til just til kærleikan vi kunne leita okkon en løte som hesa, ta vi til å mist ein av okkara kær. Ein som var så gåur vi okkon, og som gav så negg i kærleikasøyn og løyvesøyn til okkon ødl, men fyrst av ødlun til tikkara som var av. Ta vera kærleika at god gav ta besta han åtte for vi kunne liva. Han gav okkon sin einborna son til tess at ein og hver som tror han ikkje skal glætas men av evet liv.
Såleis Guds kærleik. God gav og god djever. Og hese kærleika møtte vi fyrste fer ta i krosseren var rister iver anlitt og brøst okkara til vittnesborar at vi skulle høyra henne krossfesta og oppristna frelsara Jesus Kristi til. Her byrja i løyve saman med Kristus, og til hansara var vi hilden til og var lærd. Og snava vi i løvsins leitje mengan, så miste vi ikkje fotafeste, tog vi var mynt av at løyv okkara var byggt av Kristus, først navn aldri bliknar etla slutist av togjartal. Nu vid i dag fylkja Grimhild, sida bøtnene Gunnar, Angelika og Annika etter. Vilhelmur, den eldste soneren, andeist i 2013, 31 år gammal. Fram til 4 bøttene åtte Grimhild eisne døtterna Gunhild, som andeis som nøyføyngur i 1931. Samanlagt åtte Grimhild 5 bøtt vi Andreas i Arke Gregoriusen, og Andreas andeis i 1945, da var Grimhild 24 år gammel. Grimhild hever 8 ommebøtt, det er Andreas, Hans Andreas, Torur, Føl, Sjurur, August, Gunhild og William. Og verdøtnar er Susan og Gjørdes og versinner Anders og Leivur. Fra 1991 til nu boe Grimhild i ein honanlion eventyrakjentun husum og i koloni hava økjennom av Tedderik. Her hei hon eit størst stitje ved Orstagerre, Eblavelto, Kjettun og Høden. Hetta var som ein dreimur tja henne. Og hetta honanlega heime, ja, det var middeblen fyrir alla familjena. Alltid velkommen og godt til en drekkamon og et godt prat. Og det hendte seg mer enn så at man kunne njóta av hennara framur gode evnen at gjøre mat. Grimhild fikk ein gåan livsvin, Angrim Årsting. Han fyllt henne og familjene trofast i 32 år. Angrim har gjort vel ved at halda huset av Tetterinje og stora økje rundan ved en gåan stand. Grimhild var født og oppvaksen av Skansagerre ut i Reine og husen til Appanon og ommene Wilhelme og Susanne Mår. Pape Grimhild var Gunnar Mår, byrådskriver til Torsland kommune og eisen kjentur tonleggare i Havn. Mamman var Brynhild Pedersen, født Johansen. Det var ta 3 syskjen, Inge, Viljalmur og Grimhild. Settene kom Peter. Økje ut i Reine, det ble hennare atjer. Her ødt luto, li om li, som en stor familie. Her fikk hun viner for livet. Som 16 år gammel fikk Grimhild utlångsel og får til Leeds i Englandet at være i huset til en familie. Og dette var sera spennende for en så framfusna jente. Tøyen i Leeds var en oppleving for livet, og Grimhild har mennkans sagt fra hæson vi gleggvand i eier. Etter tøyina i Leeds får hun til Danmarkar at lesa til sjuklassister, og hun atlei å være gjerramor. Men hun var ung, og heimlångslen gjørte stor. Hun får søyan etter til ferjar, utan at hava gjørst littna vi lester. I stegen tog Grimhild pregg vi handelsskolan i Havn. Lustad hennara kom at vera av fyrja brunatritsing og av sosiale delt til Torsland kommun. Hun arbeidde i eisen til Siri et tøyarskeie, og var hun til 17 årene påsendt at gjøre helsegåvan mat, beie av tritsingsene og av samvitt. Grimhild var forvitten og velvitande om samfellagsvidskiften. Hun hei stóran áhuga fyrir fótbollte og visste nyr i smalloter hvordan liene var manna og hvordan de stod seg i kappingene. Og hun helt vi håpe sjåvand.
Grimhild var pratikarson og visste nekvar gåa søver fra sånne liv. Hun var hjertegåd, men kunne sannelig eisne være bersøyen og vi bær på om en kjølstøva gløgga kvinno som tjekk sånne egne lei. Grimhild sier sånne mening barst ut og tog visste man alltid hver man hei henne. Men alltid var det vi kærleika og utan å sette seg sjølva i midtdelen. Grimhild var en moderna og kreativ kvinna og i sånn attalige. Det hette såst atter og i matan hun innrattet sitt heim på, og ikke minst hennes store ahua for mæti og matcher. Tala var ikke bare om vanlige mat, det skulle være vegetarmater. Og raverne skulle være der aller beste, vitsfrøylige og biodynamiske. Slik her matvarer finnes ikke i kjøtt, tung og fargen i forsenon. Hetta var vel åren vitsfrøylige bilkjan kom til farger, og tog måtte Grimhild selv bøylaja vørner ur Danmark. Men seitene fikk Grimhild så ser man vi øren, kjøpsantøkene i havn, til at her var et godt urval av vitsfrøylige helsegående matvøren til gagns og glede for de atler føringar. Hette nå ble vanlige koster i fargen. Vi så noen gav og milde, let Grimhild sånn i erværende njóta godt av heso, særlige helsegående og velsmakkande maten. Måtte jo være at man skulle ete løyte, men godt. Målgengeren Jøkken Løyve var herrer og tja Grimhild. Og Mr. Pappasøyn, da han var tjejer og gammel, det var tatt knutt, og han var ofta vi, da han vante i hotnarkesten og i GHM. Og minnen om pappan stod og kærleitje, messingkott og ljomur av tonleitje. Og hentan sakne nevnte hun ofta ved hjertasuffe i hverandre drekkammer. Fyrst fødda badne tja Grimhild og Andreas Gunhild døye bært trutjar dier etter føyingina. Hetta var i 1931, og det var ikkje neka man tog seg ta. Gunhild var alltid en partur av familien. Grimhild gjørdes åndsja som 24 år gammel da mauren Andreas døye i 1945. Hetta var en diggur smeitur for familiena. Og enda en sorgarleik og vær ta i sonen Vilhelmur døye i Ferslo Vannokko i 2013. At missa et baten kan være det største et menneske kan oppleva. Og til rangen ivi om at hesum visseren tog sere hardt på Grimhild. Det kom pura overst av begge fire henne og de everande at Grimhild brottelig gjør det sjuk. Og etter stutta sjukralevo av landsjukkerhusen andaist hun 15. mars. Samlingspunktet for familiene færre. Sakneren ometalige staurer, ta i deg vidtjer, og vi får tungt å bære. Og tungt til at skiljas fra sånne kær. Jesus sier et trøstarukt år, kom i her til moin öll tid som arbeida og gang under tungum byron og jeg vil veida til kvil. Jesus trøyner her fram som han som hever vunnet av öllun deians valde, som siers Herren som han vi veider ukka og trøst i sorgene og gjør okkon en livande vogn. Hetta påska båskaperen til okkara. Om Guds kærleika låser vidt i 1. Korint 13 at han tåler alt, tror ødlun, vånar alt og ber alt. Og en av okkar gode salmon, kjenta salmonen, ver to mer tja, ver så leis. Vit her og i fylkje, aldri øttest og i sorg og sjukko, ber ta tryktar ve. Av grevar skugga deia som til va, vinner sigur om to mer tja. Til reisende i kærleikans fasansje at vi lesa om at vi skina i pørstun og vi suttja i speile og i gaten.
Og således det eisne mengan og liv okkara. Vi skiljer ikke alt som hender okkur. Men i trunne av Jesus Krist har vi finnet en livande vogn. Og til hendan vognen som er verande saman vi trunne og kærleikan. Til reisne hetta vid vera mynt av og i første tøyne som nu vi tar med bråten vid lesa. Tøy kjever til meining at vise av Jesu kærleika og omsorgan og løyvi og deia, da du trunne og krossfesta opprestna frelsaran eia vid en livande vogn for framman. Det årene om kærleikan vid hørto at byrja vi som okkar, trøstar, tykkun i sorgene. Til reisne i hesen løfsale båskaperen som jovar til tykkara i det, til trunne av Jesus vid eisne fødlene livande vogn. Bøn okkara fyrir tykkun og okkom öll at vi i det og dagliga vera styrst og Jesu trygg og Jesu løfsale vogn. At vi og elska og vi heva finnst henta kærleikan fra gode. Hette god år at høyra inn i sorgina, at vi til fullnar kjent av honom, god feir i okkara, og Jesus Kristi, han som eisne og lova er genga i forbund heima tja gode. Så vi ikke ensamhet, men vi under omsorgan. Eisne tar missa teg som var gau i okkun og gau okkun omsorgan, og tja tikkun som mist heva enn gaua mammu, ommu, vermavur og gaua vin. Men nu vera til verande trygg, vogn og kærleikje hese trui, men støstur at heima er kærleikje. Hesen vekre dæveren vi oppleva i dag, og vi saunai vi gjerrefyrna tja Grimhild. Solen ser, og himmelen nastan skuifruir. Han hever eisene vognene og ser, nu ljósa tøyen så lyjande kjemur og vare i luftene. Vi at hitja av stora krossen her i Vesterkirkene, kunne vi eisne sia i skalden. Ta eia sløknar krossen vis til mer, lys jøknun myskre mer i himmena gær. Rym gjerar nått, nu lysing er a sja, og i liv og deia god mun, ver mer tja. Vi heson åren lysa vid hiane, fri i minne om Grimhild Reinagær Gregoriusen. Latum okkom bia. Kære god god og himmelske feir, takk fyrir kærleikan til å vise okkom og Jesus Kristi, og eisne i medmennesten okkara. Vi bia fyrir Grimhild, ber til henne nær, takk til mot i henne, og at henne komme heim og tutt rujtje. Takk fyrir at du har sagt at her som du erst, her skulle vi eisne vera. Styrk okkom og Jesu livande vogn, at vi en dag sutt okkar kær og atr. Vi bia fyrir Gunnare, Anniko og Angeliko og familiene og öllum bøttene. Himmelske feir, styrst du teg i dag og i døgn som kommer. Styrst deg eisne i hese livande vogn vid eia, vi trunja til Jesus. Vi bia fyrir tøyene som kjemur, ver teg everande, kom du til terra og styrst du teg. Vi letja Grimhild og öll okkara viskifte framfyrir te, høyr okkara bøn og Jesu navn. Amen. Og fyrir det avværande skal det takka öll fyrir sunda samkjenslo og gåva hjelp i samband med gjerraferna tja Grimhild Reinagær Gregoriusen. Takk at henda løttan eisne kunde gjeras god og underlig. Takk eisne kyrkju og kyrkjugarstjenaren og tikkun av G4 av landsjukkerhusen fyrir sera gåva hjelp og røkt med en Gunhild vær tja tikkun. Vi bia fyrir okken öllun, og i det hugsa vi særlig om tikkun,
og også eist teg, som jeg nevnte, jeg byrja vi, som ikke kunne være her i dag. Leta leva så last til okkara og til tikkara at da et annet dævren kommer og alt er mer normalisera, så er jo høve til at helse på hver annan og være hver annan sørgene og sakene. Bøttene har veisene gjort børeprøy i det, ser av vekkort, og veisene vi gulen og hviten liten, som viser av vognene, og jeg vil hava en vogn for fremman. Nå får jeg vite at Sintja sendes av salmen i kyrkene. Det er Jakt til Trygve, nummer 370.